Teologen og presten Helge Hognestad har lenge utfordret den norske kirke, som han mener er moden for omfattende fornyelse. I de siste bøkene hans, Ny tid, ny åndelighet og Kristendommen mot en ny eon, reiser han blant annet spørsmålet om tvangstankenes tid er over. Når var det du følte at du ikke kunne gå samme veien som andre teologer? Det hang jo veldig sammen med et studium som jeg fikk lov til å holde på med. Jeg fikk jobbe som stipendiat på Det teologiske fakultet på Universitetet i Oslo. Og kom da i kontakt etter hvert med miljøer som utfordret meg veldig. Blant annet så... Det første var at jeg fikk et opphold i England et år, i 1971-72, med et stipendium fra Kirkenes verdensråd. Og så kom jeg til Sheffield. Jeg hadde forestilt meg at jeg skulle til Oxford eller Cambridge eller noe sånt, men British Council of Churches plasserte meg i Sheffield, hvor det ikke engang var et teologisk fakultet, men et biblical department. Men der havnet jeg da i 1971, og noe av det første som skjedde var at jeg møtte en prest, en metodistprest som heter John Vincent. Jeg oppdaget at han var prest på en helt annen måte enn det jeg var vant til å tenke. Fordi han startet med folks erfaringer. Han stilte spørsmål, hvor i hverdagen opplever mennesket Gud? Her han hadde plassert seg som prest i et utgangsstrøk av Sheffield, hvor det var mye fattigdom og elendighet. Og så gikk han ut og stilte spørsmål, hvor er Gud her? Hvor opplever vi Gud her? Det var så sjokkerende for meg, og den måten å nærme meg de teologiske sannheter på, at jeg kom helt ut av det på en måte, og jeg var vant til å tenke teologi ovenfra. Altså man lærte seg teologiske læresetninger og dogmer, og så skulle det anvendes på folk. Men han gikk altså den motsatte veien, stilte spørsmål, hvor erfarer vi Gud her i vår hverdag? Så det snudde opp ned på veldig mye av meg, og det fikk meg da etter hvert, da når jeg kom hjem og fikk tid til å tenke meg om, og så ledet det meg inn på den sosiologiske vitenskapen, kunnskapssosiologien, som jo nettopp er en vitenskap som arbeider med folks erfaringer. Så det hele startet da i Sheffield i 1971-72. Men så ble du etter hvert prest. Ja, i mellomtiden så gjorde jeg jo ferdig en doktoravhandling da, også i 1978, hvor jeg hadde noe av dette perspektivet med meg, at jeg forsøkte å analysere norsk kirke og norsk forkynnelse ut fra et sosiologisk perspektiv, altså ut fra hva er det som skjer, rett og slett, ikke hva som er rett ut fra læresetninger. Så etter det så følte jeg behov for å ut i en menighet og praktisere noe av det jeg hadde fått, så jeg søkte da prestestilling i Høvik menighet utenfor Oslo. Men hvordan ble ditt syn da møtt i menigheten og som utøvende prest? Jeg følte jo at vanlige folk satte pris på det jeg sto for der. Men presteskapet, og ikke minst Oslo biskop, reagerte jo veldig negativt på det som jeg sto for. Så den tiden i Høvik, den tok jo nok så brått og hurtig slutt. Etter 3,5 år, så måtte jeg slutte som prest der. Du fikk sparken, rett og slett? Ja, altså biskopen
sa at han ville reise avskedssak mot meg hvis jeg ikke sluttet frivillig. Så da valgte jeg et tredje alternativ, nemlig å få permisjon. Han permitterte meg en periode for at jeg skulle tenke meg om, som han sa. Og så i den perioden kom det opp en tanke om at jeg kunne kanskje få et statsstipendium i stedet for å være prest. Og det synes jeg den gangen var en god idé, så jeg tok imot det tilbudet, så jeg fikk statsstipendium og sa opp stillingen som prest og var på en måte satt på sidespor i kirka. Men hvordan opplevde du dette selv, altså personlig, at du ble tilsidesatt av noe som du virkelig brant for? Altså akkurat da, dette var i 1985, da hadde jeg vært permittert en stund som prest, og da var jeg nok så sliten av alt styr rundt prestestillingen i Høvik, så jeg takket med glede ja til det. Men jeg følte jo at jeg var satt på sidespor, og det førte da til at jeg selv måtte finne ut hva skal jeg nå bruke tida på. Og så satte jeg i gang med forskjellige studieprosjekter og skriveprosjekter, og det ble etter hvert noen bøker ut av det. Men da må vi jo inn på hva er det som er i måten som ting forkynnes på i dag, som du da er så sterkt uenig i. Ja, altså jeg tror jeg fikk en grunnlærdom med meg fra Sheffield, med å legge vekt på erfaringen. Altså, så det har vært med en slags ledetråd. Hvordan erfarer vi livet? Hvordan erfarer vi det guddommelige i vår tid? Så det er det jeg har gått ut med i min virksomhet. Altså, jeg vet ikke om jeg kan si litt om at jeg også... Jeg søkte meg jo tilbake til prestestillingen. Jeg hadde jo måtte slutte i Høvik, fikk statsstipendium. Og så opplevde jeg at jeg holdt på å dø, hjertet stanset. Og jeg var langt inne i døden, tror jeg. Og så overlevde jeg på en mirakuløst måte. Og... Det forandret meg. Jeg tror jeg hadde, selv om jeg ikke har noen erindring om nær døden opplevelse og sett lys og alt det der, så vet jeg at den opplevelsen forandret meg. Og dette var i 1994, og så jeg kjente etter hvert at noe hadde skjedd med meg inni meg, så jeg fikk lyst til å bli prest igjen. Og det prøvde jeg da på fra midten av 1990-årene, og så endte jo den søken med at jeg faktisk fikk lov til å bli prest igjen, takket være biskopen på Hamar, Rosemarie Køhn, som ønsket meg velkommen inn i kirka igjen, og hun gjeninnsatte meg som prest. Og hva som er annerledes ved min tilnærming, det er nok går veldig mye på dette med erfaring. Og jeg merker at når jeg har arbeidet mye med Bibelen, evangelien og Paulus, og min hovedspørsmål er interesse i møte med de tekstene, det er hva slags erfaring hadde de som skrev disse tingene den gangen. Altså, kirka har lagd sine læresetninger og dogmer ut fra de samme tekstene, mens jeg lærte meg å stille spørsmål hva slags erfaring og opplevelse er det som står bak disse tekstene. Så kanskje det er noe av forskjellen på den måten som mange andre møter bibeltekster på, det er dette med å se på tekstene som en formidler av erfaring. Hva er Gud for deg? Jeg har ingen peiling på hva Gud er, men jeg har en fornemmelse av at det har noe med kraft å gjøre. Livskraft, kjærlighetskraft, visdom, altså det som står bak hele skaperverket.
vitenskapen lærer oss at det det hele startet, denne verden som vi kjenner, startet for 13,7 milliarder år siden. Og så jeg tenker Gud det som stod bak hele den eksplosjonen som ble etter hvert til, til den verden vi kjenner. Og så for Gud for meg den visdommen som står bak det hele, skaperkraften eller kjærlighetskraften som bærer det hele og driver det hele. Men i kristendommen, slik som i hvert fall jeg har oppfattet det, så på en måte Gud og menneske separert, altså at det en utenforstående kraft, ser du det sånn? Jeg tenker om Gud på samme måte som jeg tenkte om tyngdekraften. Tyngdekraften både utenfor og inni oss, og vi underlagt den, og sånn tenker jeg gudskraften også både utenfor og inni oss, og vi underlagt den. Så noe av vår utfordring det å forholde oss til den kraften på en adekvat måte. Hvem var Jesus for deg? Ja, altså, jeg tenker at Jesus var et menneske som av en eller annen grunn var helt åpen for det guddommelige, for den guddommelige kraften. Jeg tenker at det har jo vært noen få sånne mennesker i historiens løp. Jeg tenker at Buddha var før Jesus, 500 år før, men at de har stått på noe av samme linje. Det er jo en østlig tenkning at Buddha var opplyst. Det en sånn begrep der. Jeg kan tenke meg at Jesus var opplyst på samme måten. Altså at han var våken på alle indre områder og levde helt forent med gudskraften. Så du ikke i tvil om at han var en historisk person? Nei, altså jeg nok så bevisst om at han var en historisk person. Han skrev jo ikke noe selv som vi har fått overlevert, men ganske tidlig så ble det noen spor som noen fanget opp og skrev ting utifra. Så de menneskene som var rundt Jesus og tiden kort tid etterpå, gjorde noen erfaringer med den kraften som Jesus representerte. Men sånn som evangeliene fremstiller han, så er det jo også en rekke altså nærmest mirakuløse handlinger han utfører. Ja. Hva mener du om de? Jeg tror jo det mye sånn legendestoff i det materialet der. Men jeg tror jo at han hadde evne til å formidle noen krefter, fordi han levde sånn i ett med det guddommelige, så kunne han også formidle de guddommelige krefter til mennesket. Så jeg tenker at det at han helbredet mennesket, det tror jeg skjedde. Altså jeg tror han skapte et helbredende fellesskap rundt seg, og folk kjente seg både friske og fri. Men at han gikk på vann og sånn, det har jeg mer tvil på. Fordi det er det har mer sånn mytologisk mytekarakter, de fortellingene der. Så i hvilken grad kan vi ta evangeliene bokstavlig, da, mener du? Nei, vi skal jo ikke ta det bokstavlig, men vi kan ta det som uttrykk for en erfaring som de har formidlet med datidens språk. I det språket det mye myter. Så jeg mener vi skal ta det bokstavlig på den måten da, at det erfaring som blir formidlet. Men selve måten de uttrykker seg på, det tror jeg er preget av datidens verdensbilde og mytologien og det hele. Det for eksempel en fortelling om at disiplen ute og ror på Genesaretsjøen, og så Jesus ligger i båten og sover, og så holder de på å gå under. De føler at de går under, og så vekker de Jesus og forskrekket og sånn, og så reiser Jesus seg opp og truer vinden, og så blir det blikk stille. Det tenker jeg
en myte, en mytologisk fortelling som peker på en opplevelse at det har vært et turbulent liv for de Jesus-troende, og hvor de ble truet av omgivelsene og samfunnet og makthavene. Og så har de kjent at de på underlig vis allikevel ble tatt vare på. Og denne erfaringen mener de har formidlet for eksempel ved en sånn fortelling om at Jesus stiller stormen. Men altså, nå er vel mange historikere enige om at evangeliene ble skrevet ganske lang tid etter at Jesus døde, altså 40, 50, 60, 70 år etterpå? Alle evangeliene er skrevet etter år 70. År 70 er et sånn katastrofeår, for det, da romerne inntar Jerusalem og ødelegger byen og brenner tempelet. Og det er først etter den tid de har hatt behov for å samle seg om Jesus-historien, i stedet for å ha tempelet, som hadde vært samlingspunkt tidligere. Så alle evangeliene er skrevet etter år 70. Det er teologisk vitenskap ganske enig om. Så det er derfor jeg mener det er så viktig at vi ikke fester oss ved de ytre fortellingene, men nettopp den grunnerfaringen som de kjente. For eksempel det der med Jesu oppstandelse. Jeg tror det de først har kjent, det var de har kjent en inspirasjon eller en kraft, eller kjent seg ivaretatt, at det har vært noe som har hjulpet dem i den vanskelige situasjonen som de var i. Og så etter hvert så har de forbundet denne kraften med den historiske Jesus som hadde levd da mange år tidligere. Og så begynte de å tenke seg at det kan jo være den Jesus som faktisk har stått opp fra de døde. Og så lager de forestillinger om at Jesus hadde stått opp fra de døde, altså at graven var tom, og de lagde historier om at Jesus viste seg og sånn. Det tror jeg er sekundært. Det primære er opplevelse av et nærvær eller en kraft som guidet dem, rett og slett, tok vare på dem og hjalp dem i vanskelige situasjoner. Noe av det som jeg har hatt veldig vanskelig med å forstå i evangeliene, det er jo altså dette som det fortelles at Jesus lot seg korsfeste for å frelse oss etterkommere fra våre synder. Jeg har aldri klart å skjønne den logikken. Kan du forklare meg den? Det er interessant da, når jeg ser på mine gamle prekener fra 60-årene, så sto jeg for den oppfatningen jeg også. Jeg snakket om at Jesus døde for våre synder og sånn, men i dag finner heller ikke jeg mening i den forestillingen. Og nå har jeg nettopp skrevet en ny bok som jeg har kalt Kristendom mot en ny eon, er tvangstankenes tid over. Og med det mener jeg at hele den der forestillingen, at Jesus døde for å sone for våre synder, det er en kollektiv tvangstanke som har ligget over kirka og kristenheten i nå snart 2000 år. Og bakgrunnen for at jeg skriver det er jo faktisk et Jesus-utsagn, for han sier et sted at de som avviste han, altså først og fremst fariseerne og de skriftlærde, og etter hvert romerne, det at de avviste han, måten de gjorde det på, altså de korsfestet ham, er så voldsom at de ikke får tilgivelse for den ugjerningen i eonen, sier han. Men er skyldig i en eons synd. Og dette utsagnet synes jeg er veldig spennende, og jeg tenker at det kan nettopp reflektere at han så da at det at de kom til å ta liv av ham, han som var da i østlig tenkning en opplyst, altså eller Guds sønn,
det ville få fatale konsekvenser på det kollektive plan i mange, mange generasjoner. Og jeg tenker at hele den ideen om at Jesus død for å sone for våre synder, det en følge av den ugjerningen at Jesus ble korsfestet. Altså en tvangstanke som la seg over kristenheten, og særlig den vestlige romerske kristenhet, i mange, alle disse århundrene. Men så det interessant da, hvis det sånn at ordet eon, som Jesus bruker i dette utsagnet, at det kanskje sikter til en sånn astrologisk tidsalder. Altså, jeg mener, vi har vært nå i 2000 år i det som astrologene kaller fiskenes tidsalder, og vi nærmer oss, så sier de astrologene, vannmannens tidsalder, det cirka 2000 år. Og hvis det da sånn at Jesus hadde innsikt i det, og det tenker jeg at han hadde. Vi vet jo at det Nytestamentets forfattere kjente til astrologien, for eksempel de vise menn fra Østen som så stjernene over Betlehem, de fulgte den, så de kjente til disse tankene. Og jeg tenker Jesus, opplyst Guds sønn, han har også kjent til det. Så når han refererer til at den ugjerningen som de kommer til å begå ved å ta liv av ham, det får konsekvenser, fatale konsekvenser i en hel eon. Men da jo interessant at nå vi på slutten av denne eon, denne tidsalderen, astrologisk tidsalder, vannmannens eller fiskenes tidsalder, og vi på overgangen til neste tidsalder. Så kanskje det sånn da, at vi nå etter disse 2000 år har gjennomlevd denne tvangstanketiden, og at vi nå kan slippe den. Og det det jeg opplever, og derfor har jeg skrevet denne boken, som da heter Kristendom mot en ny eon. Fordi det aner meg at nå vi kanskje fri, nå vi ferdig med den tvangstanketiden, og kan løfte blikket og se hva det opprinnelige kristne budskapet handlet om. Og det, etter min mening, handlet det opprinnelige kristne budskapet om at mennesket inni seg har tilgang til det guddommelige. Til guddommelig visdom, til guddommelig kjærlighet, til helbredelse. Og det mener jeg har fått... Det formidlet i blant annet et Jesusord, hvor han jo ble spurt hvor Guds rike som han snakket om hele tiden, og han svarte Guds rike inni dere. Rikt nok står det i den norske bibeloversettelsen Guds rike blant dere, men det mener jeg en svekkelse, fordi den evangelien skrevet på gresk, og den preposisjonen som brukt i denne sammenhengen entos, gresk, og som betyr inni og ikke blant. Sånn at Jesus sier rett og slett, Guds rike inni dere, og det den, jeg tenker det var det budskapet han kom med, og det var derfor han her på jorden, det for å formidle denne dype innsikten, at mennesket inni seg har tilgang til det guddommelige. Og det jo en erfaring som Paulus har sett og opplevd. Paulus skriver jo alle sine brev lenge før evangelien skrevet, slik at der ser vi med det opprinnelige kristne budskapet. Og hans erfaring har han formulert i setningen «Kristus lever i meg». Altså han har kjent, han kaller ikke Guds rike, men han kaller det Kristus. Han har kjent en annen kraft inni seg enn sitt ego. Før vi begynner å snakke om hvordan dette kan ses i dagens lys, har jeg lyst til å komme tilbake til en ting til når det gjelder disse såkalte tvangstankene, fordi vi har jo også for så vidt blitt innpodet med gjennom vår kristendom at vi på en måte født syndige. Ja. Hvordan ser det ut på det? Et lite barn født syndig? Nei, det det jo ikke. Men den forestillingen henger sammen med, det en del av tvangstanken. Altså på en annen måte har
teologene gjennom århundrene måttet begrunne og lage teorier om hvordan ting henger sammen, og da har de blant annet produsert den her forestillingen at mennesket bærer en arvesynd med seg. Vi er født syndere, eller vi er født med ryggen til Gud, som en sa til meg en gang. Så det er en del av hele tvangstanken, fordi på den måten blir det mening i deres øyne da, at Jesus er død for å sone for våre synder. Men nå lever vi i det 21. århundre, og vi opplever at veldig mange mennesker i det vestlige samfunnet går forbi kirkedørene i sin åndelige lengsel. Ja. Vi opplever også at vitenskapen på en måte har fortalt oss at det finnes ikke noen åndelighet. Vi er egentlig produkter av en lang serie tilfeldige mutasjoner gjennom en evolusjon i tråd med hva Darwin har forklart, og at evolusjonen egentlig ikke har noen plan for oss mennesker. Det er bare et produkt av en lang serie tilfeldigheter, som sagt. Sånn at på den ene siden har vi en vitenskap som er helt som ikke har noe åndelighet, og så har vi en kirke som fremdeles er ganske fastlåst i 2000 år gamle myter, og så har vi flere og flere mennesker som prøver å tilfredsstille en åndelig lengsel et eller annet sted i skjæringsfeltet mellom disse to ytterlighetene. Ja. Hva tror du kommer til å skje fremover? Har kirken i det hele tatt noen plass i et moderne samfunn? Altså, jeg mener den har det, fordi det er den som har tatt vare på historien om Jesus og den viktige erfaringen som de gjorde. Men når det gjelder vitenskap, så er det jo forskjellige typer vitenskap, da. Og som dere jo har jo dokumentert i den filmen deres som bevissthetens kreative spill, så det trenger vi kanskje ikke gå inn på her, men for meg er det som blir dokumentert der, det er veldig viktig, nemlig at vi lever i en evolusjon og sånn, men det kan jo tenkes da, som noen vitenskapsmenn sier, at det primære er bevisstheten, og at materien er et produkt av bevissthet og ikke omvendt. Men når det gjelder da kirka, så er det jo en, men sånn som den fungerer fram til vår tid, så har den har forvaltet sin arv på en dårlig måte. Fordi jeg synes ikke det er kommet tydelig fram denne dype innsikten om mennesket som det Nye Testamentet formidler. Altså, Paulus snakker om en visdom som ingen av verdens herskere har kjent til. Og jeg tenker at det Jesus og de første kristne, inklusive Paulus, formidler, det er en visdom om mennesket, om hvordan vi skal forholde oss til gudskraften. Og det er en visdom som kirka i dag, som jeg sa, forvalter ikke på en veldig god måte, synes jeg. Altså, den innsikt som Paulus og de første kristne formidlet, det er jo at mennesket inni seg har tilgang til det guddommelige. Altså, det er mer i mennesket enn ego, jeg-bevissthet, det som er vår daglige bevissthet. Mennesket har også gudsriket inni seg. Eller med Carl Gustav Jung kunne vi kanskje si mennesket har også selve i seg, og det er jo en som har sagt at mennesket i dag erfarer at jeg er ikke sentrum i meg. Altså det er et annet senter enn ego og jeg-bevissthet.
Og jeg tenker det den innsikten Jesus og de første kristne hadde del I, at mennesket noe mye mer enn ego og jeg-bevissthet. Det har altså I seg Guds rik eller sin indre Kristus. Og så hadde de den innsikten da, som de formidler, nemlig at for at mennesket skal få tilgang til denne indre Kristus, indre Guds rike, så må ego, eller jeg-bevisstheten, på en eller annen måte ikke styre. Vi må ikke la ego styre livet vårt. Og jeg tenker det er det som nedfelt i denne forestillingen om korsfestelsen. Det den innsikten at på en eller annen måte så må mennesket korsfeste sitt ego for at den indre visdommen skal få lov til å utfolde seg. Og med korsfeste ego mener jeg ikke undertrykke, ikke holde nede, men rett og slett overgi, altså slutte å styre livet fra den kortsiktige og rasjonelle ego inni oss, men overlate, altså søke og la sitt liv styre fra denne indre visdommen, den indre Kristus, eller hva vi velger å kalle det, eller selve med Carl Gustav Jung. Altså, jeg synes det så utrolig flott, altså, vår ærverdige sosiologiprofessor Otta Brox skriver et sted om klimakrisen, så sier han at Homo sapiens, altså der hvor vi befinner oss bevissthetsmessig, Homo sapiens, synes å være ute av stand til å planlegge på lengre sikt enn kanskje 10 år. Og det tror jeg han har rett I, altså mennesket på det nivå vi befinner oss, med vår rasjonalitet, kortsiktig, og ikke I stand til å se lenger enn kanskje 10 år, og derfor foretar mennesket stadig beslutninger som I ettertid viser seg å være veldig kortsiktige. Så I den sammenhengen så mener vi den dype innsikten som den første kristne bevegelse formidler, det at mennesket mye mer enn det rasjonelle, og egobevisst. Mennesket har tilgang til det guddommelige inni seg. Så hvis vi åpner opp for den tilgangen, så kan vi se rundt neste sving og bli I stand til å planlegge på lengre sikt enn kanskje 10 år. Så jeg mener den kristne, opprinnelige kristne visdommen noe som i høyeste grad skulle være aktuelt for våre politikere. Nå har vi jo I dag en slags spirituell oppvåkning også, ja. Som også for så vidt har mye av sine røtter I den allerste nye vitenskapen, altså innenfor kvantefysikken. Ja. Kvantefysikken har jo lansert først en teori, men nå mener man jo også at det bevist at det finnes flere parallelle virkeligheter, altså at vi har en fysisk virkelighet, men vi har også en annen ikke-fysisk virkelighet som nærmest en slags verden av potensialer som manifesterer seg I det fysiske. Ja. Og man sier også det at hjernen mer enn bare lukket inne I hodet, altså hjernen en slags kommunikasjonsinnretning som hvor vi egomessig, tankemessig kan kommunisere med høyere deler av oss selv og også da andre bevisstheter. Og dette åpner jo for en helt annen form for virkelighetsforståelse. Ja. Ja. Det åpner også for en mulighet for at jeget også lever etter døden, ja. Noe som også forsterkes I alle disse nær-døden-opplevelsene ja. Som ja. Vi stadig ja. Kommer nye beretninger om, ja. Ikke sant? Ja. Hvordan det mulig å, skal vi si, parre disse nye innsiktene med den kirkelige tradisjonen, kan man bygge en slags ny type kirke på dette, tror du? Ja, det synes jeg veldig interessant. Akkurat det der kunnskapen eller tanken om at hjernen vår bare en slags forbindelse, en slags computer, hvor vi I forbindelse med en mye større energifelt, bevissthetsfelt. Jeg tenker det den innsikten
Jesus og de første kristne hadde del i. Men ganske tidlig ser vi jo at de formidler det på en sånn begrenset måte, for de er jo også egoer. Sånn at ganske tidlig i kirkens historie så blir alt dette begrenset. Slik at de mister det der store perspektivet. Og det er der jeg mener den der tanken om angsttanke kommer inn, for det er den som legger et lokk på den muligheten som var der i utgangspunktet. Men betyr det at vi trenger en slags ny kirkelig reformasjon? Ja, det skulle jeg mene. Altså, nå har vi nettopp feiret 500-års jubileum for den forrige store reformasjonen. Og jeg tenker om den reformasjonen på 1500-tallet, det var på en måte nordeuropeernes bidrag til å bearbeide det traume som ble skapt for 2000 år siden. Og den reformasjonen vi står overfor nå, det tror jeg, da vil 1500-tallets reformasjon fortone seg som ganske lite i forhold. Fordi det vi trenger er nettopp en kirke som, eller noen steder å samles på, hvor denne opprinnelige kunnskapen om menneskets tilgang til visdommen i kosmos praktiseres. Da kan vi ikke begynne en gudstjeneste for eksempel med å si «Se i nåde til meg, syndige menneske», for det lukker jo hele muligheten vår. Vi må begynne med å si noe sånn, nå er vi samlet her for å åpne oss for de guddommelige visdommen. Har du tro på at det kommer en sånn reformasjon, at vi står foran et paradigmeskifte, for å si det sånn? Ja, det er et viktig spørsmål, jeg vet ikke. Plutselig kan det skje. Det er jo noen tegn nå i vår tid som tyder på at flere innenfor kirka begynner å stille noen spørsmål ved den gamle måten å se det på. Men det er jammen ikke store tegnene ennå. Men det kan plutselig skje. Jeg trøster meg ofte med Berlinmuren som falt i 1989, ikke sant? Man ante jo ikke i 1988 at noe sånt kom til å skje, men så plutselig er tiden der, Berlinmuren faller, og det åpner seg. Og sånn kan vi tenke, plutselig, vi tror jo ikke i dag at det kan skje noen endringer, store endringer med kirka, men plutselig en dag så faller kirkemurene, og det blir helt åpent. Det kan godt tenkes. Det aner vi ikke. Vi må bare være tro mot, vi som er engasjert i dette, må bare være tro mot det vi selv kjenner som viktig. Men jeg stiller meg jo da spørsmålet, når dette skjer, og kirken, altså hele teologien, hele religionen egentlig skifter totalt karakter. Ja. Altså fra å være nærmest en dyrkelse og en, skal vi si, fryktbasert dyrkelse av en ytre autoritet til å bli noe som er inni oss, som vi er en del av. Ja. Altså, trenger vi da egentlig noe kirke i det hele tatt? For kirken har vel egentlig vært sett på en måte som en slags Guds hus. Altså, vi skulle gå inn der for å møte Gud, men hvis vi har Gud i oss hele tiden, så bør vi ikke gå inn i en kirke. Nei, det er akkurat det. Det er akkurat det. Altså, du nevnte jo en rekke bevegelser i vår tid innenfor ny åndeligheten og alt det der, og masse mennesker som er i gang med en annen praksis, gjennom meditasjon, yoga og drømmearbeid og reading og mindfulness og masse mennesker som ikke er knyttet til kirka i det hele tatt, som praktiserer. Så der er den praksis allerede i gang. Men så er det det da at man kunne tenke seg at denne bevegelsen, at de kunne trenge noe av den ressursen som kirka representerer. Tenk på musikk, malerkunsten,
bygningen og sånn. Man kunne tenke seg at alle disse alternative nyåndelige bevegelser, at de på en eller annen måte kunne gjøre seg bruk av noe av de ressursene som finnes i kirka. Men hvordan skal du få med deg alle landets prester og biskoper på dette her? Nei, det er ikke noe jeg kommer til å få med. Jeg tror at hvis jeg tror på en Guds kraft, og så mitt håp ligger der, at denne Guds kraften blåser en opplysningens vind inn over kirka og presteskapet, slik at man bare skjønner vi må gjøre det annerledes. Når vi slipper tvangstanken, at vi er syndere, som vår eneste fremtid ligger i at vi tror at Jesus er død for å sone for våre synder, slipper alt det der, så vil vi kunne oppdage at vi inni oss har tilgang til visdom og til innsikt og til kjærlighet og til helbredelse. Sånn at løsningen må ligge der. Og jeg jeg tror jo ikke Gud har sluppet verden. Jeg tror det kommer noen inspirasjoner. Jeg tror det kommer en sånn, kanskje en kosmisk opplysning eller en vind eller noe som påvirker oss. Og mange prester er veldig frustrerte over det vi holder på med, og kjenner at det må være noe annet, ikke sant? Så kanskje er det den kosmiske vinden som rysker opp i en del mennesker, og som gjør oss rede til å åpne øynene. Men da må vi først og fremst våge å slippe de der tvangstankene. Hva tror du skjer den dagen du dør? Ja, altså, de som har opplevd å være nær døden, har jo opplevd lys, at de kommer et kjærlig lys som møter dem. Jeg tror at det som skjer den dagen jeg dør, så slipper jeg kroppen, slipper det fysiske, og min sjel kommer inn i dette lyset, det kjærlige lyset. Utover det så vet jeg jo ikke noe mer. Jeg har jo etter hvert begynt å tenke at det kan jo tenkes at min sjel er her av en grunn for å lære noe, gjøre noen erfaringer, og at jeg kanskje ikke er utlært, og at min sjel så blir sendt tilbake til jorden for å gjøre nye erfaringer i en ny kropp. Den muligheten ser jeg for meg. Så du er åpen for tanken om reinkarnasjon? Ja, jeg mener at det, og det er også interessant at den begynner smått om senn å sige inn i kirka også. Men så lenge denne tvangstanken, som jeg kaller det, har hatt et sånn grep på kirka, så er hele ideen om en fortsettelse i form av en reinkarnasjon vært helt utenkelig. Det er helt bannlyst i kirka. Det har vært bannlyst i kirka siden 553 i kirkemøtet i Konstantinopel, som bannlyste hele den tankegangen. Fordi det kan ikke forenes med forestillingen om at mennesket er en synder som bare kan komme videre ved å tro at Jesus er død for mine synder. Fordi reinkarnasjonen, tanken forutsetter at det snakker om vekst og utvikling, og den kan ikke forenes med den tradisjonelle forestillingen om mennesket som synder, som bare har en fremtid ved å tro at Jesus er død for syndene. Sånn at jeg selv synes det høres rimelig ut at noe av meg, jeg tror kroppen går i oppløsning og alt det der, og tankene og alt det forsvinner, men jeg tror essensen i meg, som jeg kan kalle min sjel eller selv eller hva det er, på en eller annen måte blir tatt vare på og ført videre. Snakket Jesus om reinkarnasjon? Ja, altså, det er jo litt han snakket i hvert fall om at døperen Johannes var en reinkarnasjon av profeten Elias. Og det, fordi han sier jo rett ut at det er den Elias
Johannes døperen er den Elias som skulle komme. Sånn at i det utsagnet ligger jo da en forestilling om det med reinkarnasjon. Men ellers så er det ikke noen utsagn hos Jesus om at hvert eneste menneske kommer til å reinkarnere. Men det synes jeg ikke gjør noe, fordi det var jo også en fremmed tanke innenfor jødedommen, og den første kristendommen var jo en del av jødedommen og har formidlet sitt i det jødiske språket. Så hvis Jesus har snakket om det, så er det ikke sikkert at disiplene har fanget opp og formidlet det videre. Nå er jo du blitt en voksen mann etter hvert, ja. Opp i 70-årene faktisk. Ja. Du har skrevet mange bøker. Mm. Den siste kom ut nå nettopp i 2017. Ja. Hva er dine planer fremover? Er du i gang med en ny bok? Nei, jeg er ikke i gang med noen ny bok da, men jeg er i gang med å formidle de tingene jeg mener å ha sett. Jeg har da brukt 50 år av mitt liv på å arbeide med det Nye Testamentet for eksempel, med Paulus og med evangeliene. Og jeg synes at det har gitt meg enorm innsikt. Og mens jeg ser at rundt meg, også i kirka, er det mye uvitenhet om det historiske rundt Bibelen. Så jeg har som ønske å formidle noe av den innsikten som den forskningen som jeg har fått tilgang til har formidlet. Og så har jeg ønske om å formidle den innsikten som jeg nå er blitt så tydelig for meg, at det vi holder på med som kirke, mye av det kan vi bare legge fra oss, fordi det hindrer oss i vekst og utvikling. Sånn at jeg kommer til å fortsette å være en kirkekritiker. Ikke en sånn, jeg har ikke noe med å forandre på kirka, men jeg synes jeg har noe med å formidle den innsikten som jeg har fått med tilgangen til moderne bibelforskning og sånn. Pluss at jeg har jo brukt mye av livet mitt også på å være i kontakt med de såkalte åndelige, alternative åndelige bevegelser. Og så vil jeg gjerne formidle noe av den erfaringen som jeg har fått tilgang til der.